Men man gjør det vel i grunnen, å drikke seg full og gå som en svoll, helt til du ramler omkull. Han var så rar den ladebilen, sa bestefar, for han gikk, det gikk i beina, du kunne ikke gå. Men det hodet var like klart, ja, men det var billig, så det trakk meg av den. Jo. Nå må du fortelle om disse knivene og litt her, og hva de synes om de er rundt i Norge. Nei, hva skal jeg fortelle for noe? Det er i hvert fall en tradisjon som vi kommer herifra. Å lage løvehodekniver i tårnebusk. Og da med løvehodet, i dag er det den anerkjente Vest-Agder-kniven. Den ser ut som dette her. Sånn som dette. Og den gangen brukte de jo bare nysølv, for sølv var veldig dyrt. I dag bruker vi jo bare sølv, for det er jo mye billigere enn nysølv faktisk. Og lettere med å gjøre. Men nå skal vi høre med Bjarne, for de lagde jo akkurat likedan knive her nå. Disse gamle, Elias Løven og Gustav Vigeland og Nils Torp. Bjarne, må du fortelle her om hva de fikk for en kniv. Det der enkle, uten løvehove, det fikk han 3,50 kroner for. Og så er det de andre til egen andre. Og de med løvehove fikk han 7 kroner for. Jeg har med meg en lommebok, for det at de lavte jo ikke bare kniver her oppe. De lavte mye i ler. Og dette er i gammel slitt lommebok, og det er ikke noe småtteri. Det var store pengesedler de hadde den gangen. Den eldste vi husker, eller som bestefar kunne minnes, det var en tippoldefar Hanses. Han spilte til dans, han spilte i 3 døgn. Da fikk han så mye tips at han kunne kjøpe en gard. Han hadde kjøpt den, men det var en depression, da pengene gikk ned så voldsomt i verdi, så folk som var på dansen eller på vei i bryllupet, de ga han så mye tips at han kunne få betalt garden. Men Gustav Vigeland, han var jo her oppe og lærte. Han var jo den første lærermesteren han hadde. Det var Tarald. Det er Gustav Vigeland. De to lager mye finere enn Gustav Vigeland, ja. Stemmer jo det. Hørte dere det? 20-25 000 for en av de knivene som de før fikk 7 kroner for. Det kan du få i dag. Så dere må kikke litt når dere for eksempel er i Danmark, så må dere gå inn på de der butikkene der det er gamle ting, og i Tyskland og i England og rundt forbi. For de er sendt rundt utover hele verden. Ja, det var en bestefar søng det av og til. Så det var ikke så mange år til han. Det var en som heter Skomageren med sin begede snut. Skomageren med sin begede snut. Jo mer som man beger, jo verre ser han ut.
Skamager med sin vegede snut. Jo mer han veger, jo valser han ut. Sjulladi-dulladi-dulladi-dei, ja, sulladi-dei, sadi-dulladi-dei. Sjulladi-dulladi-dulladi-dei, sulladi-dulladi-dulladi-dei.